Når Knut Olav søker sin frihet, så er det jo helt klart at vi må respektere det og gi han den muligheten. Og skjønner at det var vanskelig at han skulle representere i dag, og da er det hyggelig å få lov å steppe inn. Frihet er et nøkkelord i regjeringens kulturpolitikk. Vi ønsker et sterkere kulturliv, større maktspredning og en friere kultursektor. Denne frihetsreformen innebærer at kunsten og kulturen, både enkeltmennesker og organisasjoner, selv skal prioritere hvilke prosjekter de vil satse på, hvilke prosjekter som betyr noe for dem. Så er det et faktum at noen grunnleggende elementer må være på plass for å kunne ta i bruk denne friheten, og finansiering er naturlig nok et slikt element. Solid offentlig finansiering vil fortsatt være den nødvendige basen for kulturlivet. Dette skyldes at etterspørsel av kunst og kultur, det vi er villige til å betale, i et lite land ikke vil kunne bære den bredden i kulturtilbudet vi ønsker å opprettholde. Kunst og kultur representerer viktige verdier vi ikke kan tallfeste, men det er også et faktum at de som skaper kunsten skal leve av det. Det er bra og viktig at både skapere og brukere av kunst og kultur får større bevissthet om hva det koster å skape kunst, og at både kunst og kultur gir en merverdi i livet som brukerne bør sette pris på og være villige til å betale for. Derfor, det offentlige bør ikke ha ansvar for å finansiere kulturlivet alene. Det er bra om finansiering av kultur fordeles på flere. Regjeringen ønsker at den private andelen av finansieringen av norsk kulturliv skal øke vesentlig de neste årene. Vi mener at tilgang til flere finansieringskilder vil gjøre kulturlivet sterkere og mer uavhengig. Vi mener at dette vil bidra til å utvikle talent, til å løfte kulturinstitusjonene til et høyere nivå og til å øke kvaliteten gjennom gode samarbeid mellom det offentlige og det private. Private penger over hele landet vil bidra til maktspredning ved at beslutninger tas flere steder og av flere hoder, og til at flere stemmer får muligheten til å bli hørt. Flere prosjekter får sjansen til å bli virkelighet. Dette krever en kulturendring som tar tid å utvikle og som trenger medvirkning fra mange. En slik kursomlegging i kulturpolitikken vil kreve oppmerksomhet, debatt og mer kunnskap. I forrige uke var jeg på regjeringens kulturnæringskonferanse i Tromsø med mange spennende tanker og inspirerende innspill. Det skal også etableres et kunnskapssenter for kulturnæringer som skal utføre forskning, analysere kunnskap om kulturnæringene og privat finansiering og formidle dette. Privat finansiering kan komme i mange former, som investeringer, sponsorater eller rene pengegaver. Bidragsytere kan være enkeltpersoner, institusjoner, bedrifter, fond og stiftelser. I sponsormarkedet viser den ferske undersøkelsen Status 2013 at det trengs en profesjonalisering fra kulturlivets side med økt vekt på gjensidighet og forventningsavklaring. Regjeringen har innført en ny gaveforsterkningsordning for å stimulere til økt privat finansiering. Ordningen er foreløpig avgrenset til å gjelde gaver til museumsanlegg og kunstinnkjøp, og det er satt av 10 millioner kroner i prøveåret 2014. Staten forsterker gjennom ordningen pengegaver med 25%. Og allerede nå har vi mottatt 25 søknader på 8,4 millioner kroner, både for igangsatte prosjekter og nye prosjekter hvor gaveforsterkning har vært et insentiv for gaven. En viktig gruppe private bidragsytere er små og store fond og stiftelser med allmennyttige formål. Både de veletablerte aktørene som de ulike sparebankstiftelsene og Fritt Ord og spennende nye stiftelser bidrar til å løfte kulturlivet. De deler ut millioner av kroner i året og en sterk og selvstendig sektor som regjeringen ønsker å gi gode rammevilkår for. Vi har stått fast i regjeringsplattformen vår at vi vil tilrettelegge bedre for private fond og stiftelser. Fondene og stiftelsene gir sine mottakere kunstnerisk frihet. Fondene og stiftelsene er uavhengige av både stat og marked og viktige i det sivile samfunn. Så en kommentar til mangfold, barn og unge, likestilling og inkludering som bøssord i kulturpolitikken. Med Kulturløftet kom de store satsingene på dette. Som uttørrede svamper kunne dermed underfinansierte kulturinstitusjoner raskt omsette statlige midler til høyt prioriterte kulturtiltak. Vi mener det er alvorlig når vi snakker om frihet, og ser det derfor som helt urimelig å legge inn mål på andre politikkområder
som lokkemiddel for ekstra finansiering. Hva betyr det at institusjonen har frihet, for eksempel til å velge mangfold? I et samfunn med så stor demografisk variasjonsbredde finnes det et vell av muligheter til å finne dyktige aktører. Vi har briljante kunstnere med bakgrunn fra hele landet og hele verden. Institusjonene lever av å levere til og kommunisere med publikum, men god kommunikasjon oppstår ikke under tvang eller sterke føringer. For eksempel når den rød-grønne regjeringen lanserte mangfoldåret i 2008, sa Trond Giske det rett ut. Institusjonene blir nå utfordret på hva de gjør for å bidra til kulturelt mangfold. Hvis de ikke tar ansvaret på alvor, vil det få konsekvenser for fremtidige bevilgninger. Videre kom det konkrete forventninger om deltakelse i 100-årsmarkeringen av kvinners stemmerett i 2013 og grunnlovens 200-årsjubileum i 2014. Kulturlivet reagerte forståelig nok kraftig på denne detaljstyringen av det kunstneriske innholdet. I stortingsmeldingen om kultur og inkludering tok de rød-grønne skrittet fullt ut og krevde at inkludering og mangfold også skulle være en integrert del av ordinær programmering, altså selve programinnholdet. Dette ble fulgt opp i statsbudsjettet for 2013, hvor det heter at denne dimensjonen skulle være forankret i personalprofil, programprofil og publikumsarbeid. Vi ønsker det ikke slik. Vi har tillit til kunst- og kulturmiljøene. Vi har tiltro til at de beste ideene faktisk kommer derfra. Kulturutredningen slår fast at den rød-grønne pengeflommen ikke var treffsikker. Derfor er det viktig for oss å ha et kritisk blikk og se om de pengene det offentlige bruker er treffsikre, eller om de heller bør brukes til noe annet og bedre. Utredningen avslører også manglende oppmerksomhet om systematisk kvalitetsutvikling. Dette vil vi følge opp. For nettopp det å sette institusjonene fri til egen kvalitetsutvikling kan styrke og utvikle kulturtilbudet slik at det når enda flere. Skal du ha? Amen. Jeg tenkte jeg skulle 7 minutter på å gå inn i et så omfattende område. Det er selvfølgelig en krevende øvelse, men jeg tenkte jeg skulle ta det da litt sånn skjematisk med bakgrunnen i at jeg nå har vært leder i kultursektoren i 30 år snart, og både i billedkunst som jeg er nå, men også i både musikk og opera, teater og i festivalene, så jeg har på en måte hatt skoen på. Så jeg går litt rett på disse tre hovedbegrepene som regjeringen har lagt inn sentralt i sin kulturpolitikk, som er da dette som vi nettopp nå har hørt, økt maktspredning, økt kvalitet og bredere finansiering. Som intensjoner tror jeg det er veldig få som kan være uenige i dette, men så er det da det å få gjennomført det over i en politikk. Og der kan det jo være mange måter å gjøre det på, og så kan man selvfølgelig også der se større grad av uenighet. Men uansett så blir det bare begreper hvis det ikke følges opp med instanser, og hvis ikke det følges opp med egenskaper. Så spørsmålet er hvordan skal dette gjøres, og jeg har tenkt å komme med noen konkrete forslag innenfor de områdene. Men først så har jeg lyst til å si at for meg så er det veldig viktig også først å skille mellom kunst og kultur. Vi blander ofte de begrepene, og kunst og kultur er to vidt forskjellige ting, og de står ofte i motsetning til hverandre. Jeg har lyst til å ta et eksempel da med Edvard Munch. Han er nå en viktig del av vår kultur, vår kulturhistorie. Han er en viktig norsk stemme, han er også en viktig del, skal vi si, av verdens kulturarv. Men når han malte, så var han i opposisjon til alt dette. Da var han helt utenfor. Så da var han kunstner, drev med kunst, og var i sterk motsetning, og var innenfor et annet, skal vi si, definisjonsfelt enn kulturen. Derfor så har jeg vært opptatt av at vi også for å styrke kunstaspektet som en del av kvalitetskriteriene, så bør vi ikke bare ha kulturmeldinger hvert 10 år i Fedrelandet, vi burde hatt en kunstmelding og diskutert kunstneren og kunstens rolle i samfunnet som en melding. Da hadde vi fått opp en lang rekke veldig interessante diskusjoner, blant annet rundt dette med frihet og kvalitet. Når det da gjelder disse begrepene, så tenker jeg at kunstbegrepet er i hvert fall for meg en begrunnet sterkt i ytringsfrihet. Altså kunst på samme måte som media og annen ytring er en del av ytringen, og det er også en historisk betingelse for hvorfor vi har Kulturrådet og hvorfor vi har et kunstliv som er både instrumentell og kanskje basert på andre typer begrunnelser, men for meg så er det i hvert fall ytringsfrihetsperspektivet et veldig viktig perspektiv.
Og da er det sånn at hvis vi ser på da kunstperspektivet, så har du kunstnerne, og så har du de som forvalter kunsten. Kunstnerne kan vi heldigvis med litt, kan jeg si, med litt glimt i øyet, altså ikke så mye å gjøre med. Men kulturinstitusjonene kan vi faktisk gjøre mye med. Og det er det som jeg tenker at vi da kan snakke om her. Kulturinstitusjonene, de må etter min oppfatning etterstrebe eksellens, innovasjon og risikovilje. Og så må de være relevant i sin tid. Og da må de delta i å løse samfunnets viktigste utfordringer. Nå høres dette ut som at jeg går langt inn i å problematisere armlengs avstandsprinsippet. Og det gjør jeg ikke av stor skal vi si, respekt for armlengs avstandsprinsippet. Det brukes veldig lemfeldig i forhold til ulike nivåer. Men det er klart at det er et prinsipp jeg slutter meg sterkt til. Men ikke desto mindre så må institusjonene være med og delta i å løse samfunnets viktigste utfordringer. De må internasjonalisere for å forstå sine egne verk og sitt eget arbeid i en internasjonal kontekst. De må sette mangfold i sentrum, og så må de drive nyskapning. De må streve etter å være eksellente. Og da vil jeg komme til disse tre begrepene da, og komme med noen innspill på det. For å gjøre det mer konkret. For det første dette med maktspredning. Nå kan vi ta Kulturrådet som et eksempel. Jeg tenker det at det viktigste vi kan gjøre med Kulturrådet, det er å gi det tilbake noe av sin opprinnelige intensjon og hensikt. Og gjøre det mye mer uavhengig av Kulturdepartementet. Fristille det helt fra Kulturdepartementet, mener jeg. Både når det gjelder oppnevning og når det gjelder andre oppgaver. Kulturrådet burde ikke være et direktorat. Det burde ikke ligge inn under den generelle forvaltningen. Det burde stå helt fritt som et råd som jobber med å lage rom for ytring, rom for kunst, som jobber med å sikre det. Og det var hele intensjonen i Kulturrådet når det kom i gang. Nemlig det at i motsetning da til, ikke motsetning Nobel, men som et tillegg til Nygaardsvolds kulturpolitikk som utformer seg på 30-tallet, hvor man tenker rikskonserter, og man tenker faktisk det som er litt sånn interessant nå, da, at når staten gikk inn og begynte å finansiere kunstsektoren, som var da teaterne og orkesterne først, så var det jo nettopp for å gjøre det tilgjengelig for flere, altså en slags de-aristokratisering av den tilstand man hadde den gangen. Sånn at det første jeg tenker er at når det gjelder Kulturrådet og økt maktspredning, så kan man være litt forsiktig med å kaste barnet ut med badevannet, og man bør ikke knytte Kulturrådet tettere på departementet, men faktisk skille det. Kulturdepartementets oppgave kan være, og bør kanskje være, mer instrumentell. Kulturrådet skal jobbe med kunst på kunstens egne premisser, og det blir mer og mer instrumentelt, for de får pålegg om å være geografisk orientert på andre typer samfunnsoppgaver, og mer instrumentelt. I tillegg så er det direktoralt, så de må da faktisk rapportere til Kulturdepartementet. Skil det fra hverandre, så får vi en mye sterkere fokus. Det andre er dette med høyere kvalitet. Altså høyere kvalitet, det har alle sagt i alle tider. Hvordan får vi det? Jo, skal vi få høyere kvalitet, så kan vi kanskje gå inn og se på hva Brian McMaster foreslo for den engelske regjeringen, og han ledet et utvalg i England. Nemlig det at du må ha en helt annen form for evaluering. Du må ha en mye mer objektiv, utenforstående evaluering. Han foreslår institusjonene selv evaluerer, de som gir pengene evaluerer, og så har du oppnevnt en helt fritt, uavhengig, objektivt råd som evaluerer hva som skjer med de investeringene vi gjør i kunstsektoren. Da ville man kunne få opp en debatt mellom de ulike evalueringene, og det høres kanskje ut som mye byråkrati, men dette her er faktisk ikke så veldig vanskelig å gjennomføre. Men poenget er det at vi får jo aldri noen kvalitetsutvikling hvis vi ikke diskuterer kvalitet. I dag er vi veldig tilfredse hvis man ser på hva de forskjellige institusjoner og institusjonsledere går ut og sier, så er de stort sett veldig fornøyde med det de skaper. Det er veldig liten debatt om hva som er kvaliteten i det vi gjør i norsk kunstliv, og vi burde få den debatten, og det får vi ikke hvis de som sitter med å skape skal definere, eller de som gir pengene skal definere. Begge skal forsvare seg. Vi må ha noen andre som går inn og skaper den diskusjonen. Det siste da er dette med bredere finansiering. Jeg tror det at i vårt relativt lille fedreland, med all respekt, så er det jo begrenset hva vi kan få til over kort tid, så her igjen så gjelder det å gå fram litt forsiktig. Jeg tror det at utfordringen når det gjelder å få sterkere privat finansiering i kultursektoren, som jeg er veldig tilhenger av, så tror jeg likevel at en by som Bergen, hvor det er ganske mange store fond og pengesekker, og de er engasjert i sitt eget kunst- og kulturliv, så er det likevel det de investerer ganske marginalt. Men det har stor betydning, fordi at for eksempel Bergen, la oss si Filharmonien,
får 2 millioner fra et eller annet sted, eller kanskje 5 millioner fra et eller annet sted, så er det mye penger, for 95-96% av det de har fra det offentlige går til faste kostnader i form av lønninger og husleie og andre faste kostnader. Slik at de sitter med veldig lite penger til å produsere, og da blir 2 millioner eller 5 millioner veldig synlige, veldig mye verdt, og veldig også da, kan vi si, innflytelsesrike. Skal vi få noe til her sånn, så må vi i hvert fall skape en mulighet for å senke skille mellom næringssektoren og kultursektoren. I næringslivet så er det mange som er ukomfortable med å være på kultursektoren. Det er noen veldig flotte eksempler på folk som er veldig komfortable med å være der, og som bruker penger på det, og som går inn i samarbeid. Mange er ikke komfortable med å være der, de kan ikke noe om det, vet ikke noe om det, vet ikke hva de skal gjøre i pausen. De tar med venner og forretningsforbindelser, hva skal vi snakke om, ikke sant? Man kan snakke om idrett, man kan snakke om tider og idrettsutøver og det ene med det andre. I kultursektoren, man går på en opera eller ser en Munch-utstilling, hva skal man da snakke om? Så her trenger vi på en måte å nedbryte den barrieren, og så har du kulturlivets barrierer, som er veldig skeptisk til det stammespråket som næringslivet har, ikke sant? Jeg var jo selv i den situasjonen at når jeg lyste ut på Munch-utstillingen, jeg kom 2 stillinger, marked- og kommunikasjonsdirektør og sponsorsjef, så var jeg på Dagsrevyen 2 ganger for å forsvare det. For 3 år siden. Ok, skal man få gjort noe med disse tingene, så må man også, kulturdepartementet kan se på styresammensetning. De kan gå inn der og legge inn den kompetansen hvis de ønsker å gjøre endringer i forhold til det flerkulturelle, i forhold til barn og unge, eller i forhold til innovasjon, eller i forhold til internasjonalisering. Så er det styrene som kan ha en påvirkning. Og avslutningsvis, har jeg fått beskjed med her på overtid, skal jeg bare si det at vi vet at kulturdepartementet er det departementet som minst observerer sin plikt til å drive forskning i sin sektor. Derfor er vi kulturledere, når vi skal vite noe om hva vi holder på med i vårt samfunn, må vi gå til utlandet for å finne ut hva som skjer rundt oss. Så det å styrke forskningen, ikke bare innenfor kultur og næring, men styrke forskningen i kultursektoren, det var jeg med i grunnutvalget og understreket betydningen av, og det mener jeg fortsatt er en veldig viktig side når vi har fått utviklet disse 3 begrepene også, at vi vet mer om hvordan vi skal orientere oss etter landskapet, hvilke tiltak er det som virker, og hvilke er det som ikke virker. Så det var det jeg hadde på hjertet. Tusen takk. Ja, da gir vi ordet til Lasse Levatn. Takk. Jeg heter Lasse Levatn og etablerte i 2002 selskapet Friland, så jeg er den første til å ønske en frihetsreform hjertelig velkommen. Friland ble etablert for å starte en autonom, uavhengig og selvstendig produksjonsselskap som skulle ta beslutninger totalt på egen hånd. Det gjør at frihetsreformen i utgangspunktet høres veldig positivt ut. Jeg har siden da laget 8 spillfilmer. Dere kjenner sikkert til noen av de. Jeg kan nevne Uro, Upperdog, Pioner, Hodejegerne. På mange måter hadde jeg tenkt å skulle snakke litt grann om filmbransjen som en ferdig reformert bransje i forhold til mye av det dere snakker om. Jeg kom inn i bransjen i 1995 og jobbet på den tiden på det som var forløperen til Norsk Filminstitutt. På den tiden så var det et krav om at du skal ha 10% egenkapital og 90% kunne finansieres fra staten. Per i dag så er filmbransjen finansiert 39% av statlig kapital. Resten er et lappeteppe. Jeg kan nevne at på Pioner så hadde vi til sammen 32 finansieringsavtaler. Alt fra tysk TV til internasjonale store fond til bittesmå aktører ute i regionene. Og for de som ikke vet helt hva en produsent gjør, så er det vi som administrerer, vi forhandler, vi finansierer og lanserer filmene. Det er også vi som har rettigheter til filmene, vi som fordeler andelen av inntektene på filmene. Og vi er også den som er sterkest kraft bak det å prøve å få filmene til å møte et publikum. Vi er derfor på mange måter de som er ansvarlige for å utføre kulturpolitikken på et makronivå. Og vi blir jo som alltid litt bekymret når det skal komme gjennomgripende reformer. Det er reformene som definerer hva vi skal jobbe med og hvordan vi skal jobbe. Men samtidig så er man nysgjerrig på nye ideer og tanker, og mine ører, som jeg sa i sted, så høres en frihetsreform veldig appellerende ut. Det går ikke an å være imot frihet. For meg så er frihet fraværet noe, og det er vel egentlig det vi skal diskutere. Og utgangspunkt for meg for hva frihetsreformen må være, da, må jo være det som vi har hørt om i dag. Det er bedre kvalitet, det er maktspredning og best mulig bruk av fellesskapets midler.
Jeg skal ikke forsøke meg på å si noe om hva det skal være for hele kulturlivet. Jeg er både ikke innsiktsfull nok, og ikke har vi tid nok heller til at jeg kan ta den. Men jeg tror jeg kan være ganske sikker på at kvalitet, det vedtas ikke politisk. Det er helt overbevist om du er også innom på mye om hva kvalitetsbegrepet er. Det er veldig diffust, og det er veldig vanskelig å definere det. Men enhver reform som har vært i kultursektoren siden jeg kom inn, har hatt kvalitetsbegrepet inne som en sentral del. Og jeg er overbevist om at ingenting av det som sies på et retorisk nivå om kvalitet, klarer politisk ledelse å bestemme. Derfor så har jeg bedre behov for å fokusere på de to andre begrepene. Det er maktspredning og bruk av fellesskapets midler. Som jeg sa i sted, så føler vi at vi er en allerede en ferdig reformert bransje. Vi har nylig laget en rapport som sier noe om økonomisk tilstand i filmbransjen. Og den viser som sagt, vi er nede i 39% offentlig støtteandel. Det betyr at vi er 60% finansiert fra andre kilder. Største delen av dette er privatkapital. Denne rapporten som vi da har laget er utført av Ryssevik i Ideas to Facts. Han har også blitt bestilt en rapport fra Kulturdepartementet som skal gå gjennom filmbransjens ulike insentiver og ordninger for å komme til noen forslag til endringer i filmpolitikken. Jeg fikk den i går, så jeg klarer ikke å presentere den bredt, men han har noen interessante konklusjoner. Filmbransjen er åpenbart i en økonomisk skvis, sier Ryssevik. Bortfallet av VOD-tjenester, nei, bortfallet av DVD- og Blu-ray-inntekter kompenseres ikke med VOD-tjenester som Netflix, Get og lignende. Det er en rekke mindre aktører med lav kompetanse som dukker opp og forsvinner. Filmbransjen går med underskudd hvert eneste år. Dette rammer først og fremst privatkapitalen. Det lages også en rekke ikke-statlig finansierte filmer. Nesten utelukkende er de kunstneriske og økonomiske fiaskoer. Det mest oppsiktsvekkende er kanskje at lønnsnivået, som illustrerer noe om den økonomiske situasjonen, er redusert fra gjennomsnittlig 450 000 i år i 2008 til under 300 000 i 2012. Vi som skal være den økonomiske motoren i bransjen, er bransjen som desidert et lønnstapere. Rapporten fra Ryssevik viser dessuten hvor viktig statens bidrag er. Selv om det jevnt over er redusert siden begynnelsen av 2000-tallet, er statens bidrag helt avgjørende for en vital og levende profesjonell bransje. Statens midler kan ikke byttes ut med private, men statens midler kan suppleres med private. Derfor er en bortfall av en statlig krone lik 2 kroner i bortfall for den private sektoren. Derfor blir skuffelsen utrolig stor når nåværende regjering starter med å kutte i midler til produksjon. Det øker budsjettet til byråkrati, samtidig som de frie midlene blir kuttet. For interessens skyld tok jeg bare en liten titt på hva vi har å forholde oss til i byråkratiet på langfilmsiden i norsk film. Vi skal forholde oss til regler på manusutvikling av langfilm, nye veier til lange filmer, kunstnerisk vurderte kinofilm, utvikling, kunstnerisk vurdert produksjon, markedsvurdering, pakkefinansiering, utvikling og produksjon, samproduksjon, etterhåndstilskudd, lansering i Norge, lansering i utland, lansering festivaler i utland, lansering salgsmarkeder i utland, lansering av minoritetskoproduksjoner. Vi har dessuten også en egen ordning for Oscar-nominasjon. Det er godt. Tilsvarende en jungel innen ordninger innen de andre feltene. TV, spill, kortfilm og dokumentar. Bare på lanseringsfeltet jobber det på Norsk Filminstitutt flere mennesker enn det er mennesker som jobber med lansering av norsk film ute i distribusjonsleddet. I mitt daglige virke betyr det at jeg må sette meg inn i alle regler og særordninger. Dessuten, alle som jobber med disse ordningene er også meningsberettiget til å kunne komme og utøve makt. Dette er det jeg sier med en med fravær av makt.
I tillegg så er det pulverisert ytterligere med regionalisering. Det er 6 regionale filmfond, det er 5 regionale filmsentre, alle med en byråkratisk struktur og ledelse, som koster stat, kommune og fylke enorme penger. Her er det mye å spare. Siden jeg startet mitt eget selskap, så er dette den tredje reformen. Alle tre har lovet det samme. Byråkratiske strukturer skal reduseres og skal overføres mer penger til det frie. Dette har ikke skjedd. Jeg utfordrer derfor Høyre til å ta dette på alvor. Takk. Her ligger lappen om at jeg har 2 minutter igjen allerede, så jeg skal snakke fort. Takk for at dere lager så gode frokoster. Det er aller første jeg vil si. En kulturaktør et sted i Distrikts-Norge fortalte meg at de hadde arrangert et veldig vellykka kurs i søknadsskriving for et par år siden. Tittelen på kurset det var «Slik får du støtte fra Kulturrådet». Personen som holdt kurset var selv en av Kulturrådets betrodde søknadsbehandlere, og kursdeltakerne fikk mye igjen for pengene, er det blitt meg fortalt. Mulig at de fikk innvilget søknadene, det er jeg ikke sikker på. Jeg skal ikke gå inn på den betenkelige rollen, dobbeltrollen som antydes i denne lille historien, men jeg vil gjerne ta dere med inn i et imaginært teaterensemble som skal skrive søknad. Teaterensemble Virak. La oss se for oss at de lagde en søknad for 2 år siden, stilet til Kulturdepartementet, som jo vi alle vet er feil mottaker for sånne søknader, men de er jo den foretrukne stønadspart i norsk kulturliv. Derfor kommer søknaden fra Teaterensemble Virak. Søknad om støtte til kulturprosjekt. Teaterensemble Virak består av 12 profesjonelle skuespillere, 3 med internasjonal bakgrunn. Vi har leid Hildretunet kulturhus for å skape en helaftens prosjektforestilling med dans, sang og mangfold i sentrum. 350 lokale barn og unge fra asylmottaket, barneskolen og kulturskolen er invitert til å bli med. Tema for forestillingen er ytringsfrihet og ytringsmot, sett opp mot idealene fra 1814. De 3 ledende rollene i scenesettet kvinners stemmerett og gjennom bevegelse og kroppslighet. Målet med forestillingen er å treffe grupper som ellers ikke er så lette å nå med tradisjonelle kulturuttrykk, og vi ser for oss at prosjektet kan brukes videre av andre kulturhus, og søker derfor om 500 000 til turné. Andre tilskudd? Ingen. Teaterensemble Virak fikk nok kanskje ikke 500 000, men kanskje 50, som ble overført slik at de i det minste kunne leie scene 2 i Kulturhuset og invitere med seg barnekoret. Hva skjer så 2 år etter? La oss tenke oss at Virak prøver seg på nytt. Prosjektet er akkurat det samme, og slik blir søknaden. Kjære Kulturdepartementet, søknad om utfasningsmidler til kommersiell realisering av barnetv-konsept. I en årrekke har Teaterensemble Virak jobbet med å arrangere helaftens forestillinger der det skapes synergi mellom det frivillige kulturlivet og det profesjonelle. Kvalitet lokalt, spredning globalt, det er en av våre visjoner. Vi er nå i kontakt med et kommersielt tv-selskap med lisensavtaler i hele Europa. Den lokale teknologibedriften Digikult er allerede inne på sponsorsiden. Det har gjort oss i stand til å jobbe fram salgbare profilprodukter og digitale lydfiler rundt prosjektet vårt på Hildretun Kulturhus, der 350 barn fra regionen deltar. Vi søker nå markedsstøtte til å videreutvikle en TV-pilot. Det kommersielle potensialet i prosjektet er allerede dokumentert gjennom videresalg via landets biblioteker, og vi ser for oss at prosjektet vil kunne stå støtt på egne ben innen prosjektperiodens utløp. Søknadssum 500 000, andre bidragsytere, Hildrebygda Næringsfond, Digikult, Sparefantstiftelsen, Vridord. Tilsammen har de bidratt med 500 000 også. Hva tror du, Svein Harberg? Ville de fått pengene? Uttrykket barn og unge står 65 ganger i Stoltenbergs regjeringens kulturbudsjett for 2014. Ordet mangfold er brukt 108 ganger i samme dokument. 1814 og grunnlovsjubileet er kun nevnt 26 ganger, men vi vet alle at det var sterkt, et sterkt signal. De blåblås buzzword kvalitet
brukt 88 ganger av Stoltenberg-regjeringen, så det kan altså ikke Hvidevei og Harberg ta patent på i kulturpolitisk sammenheng. Jeg skal komme litt tilbake til buzzwords og nye buzzwords i kulturlivet. Jeg er ikke i tvil om at kulturlivet allerede har merket seg at de må skrive om søknadene sine. Først vil jeg si litt om instrumentell kulturpolitikk, for hvor går egentlig grensen når på hva en statlig kulturbestiller kan legge av føringer? Og hva skjer når føringene ikke blir overholdt eller har effekt? Som jeg ser det, så bør en statlig kulturpolitikk konsentrere seg om å skape gode strukturer, slik at det er mulig å opprettholde gode nasjonale institusjoner, et lokalt levende kulturliv, stimulere kreative næringer og gi romslig plass for nyskapende eksperimentell kultur. Kulturen er av natur fri, kunsten er av natur fri, og kreativitet kan ikke vedtas i Stortinget. Det er vi alle enige om. Jeg mener man overtår en grense når man instruerer kulturlivet og bestiller mangfoldskultur og grunnlovskultur. For det første så blir det ikke så spennende kunst og kultur av slike bestillinger. Ikke nødvendigvis. For det andre er dette tematikk kulturlivet alltid har vært opptatt av selv, og ideene blir best når de vokser frem innenfra. For det tredje så er jeg veldig usikker på effekten. Mangfoldsåret viste at en storstilt satsing på mangfold på scenen og i salen hadde liten effekt. Strukturene i samfunnet er langt seigere enn at de lar seg endre ved hjelp av et par års kulturell vitamininnsprøytning. Kulturbudsjettet er hverken stort nok eller egnet til å skape sånne samfunnsendringer, men kunstneren må og vil være et korrektiv. Dessuten har jeg alltid vært nysgjerrig på sanksjonsmetodene. Blir det faktisk kuttet i budsjettene når man ikke innfrir kravet til å nå barn og ungdom og flere fra innvandrerbefolkningen? Måles det? Vet vi at det, altså det er jo ikke sånn at Oslofilharmonien har særlig fra mange flere barn og unge eller personer med innvandrerbakgrunn på sine konserter i dag enn de hadde for 10 år siden. Likevel har de fått økt sine rammevilkår jevnt og tydelig, og enkelte ganger i store byks. Jeg mener jo ikke at man skal sanksjonere på den måten, men jeg synes det er interessant at det aldri har vist seg å være spesielt farlig å ikke innfri disse kravene. De nye buzzordene kjenner vi allerede til. Kvalitet og frihet. Og som Anne-Britt Gran skriver i Det ferske Minerva, mangfold i den betydningen av at vi skal ha flere og mangfoldige finansieringsmodeller. Frihetsreformen fikk et veldig kraftig skudd for baugen i vinter, da det viste seg at Toril Hvidevei ringte til både styreledere og andre for å sjekke hva de drev med, på med i Sør-Trøndelag, i den såkalte Kyander-saken. Jeg synes også det er veldig underlig at man starter sine første signalene man gir ved kutt i budsjettet som de blå-blå kom med i vinter. Så er det de to feltene som har mest å si for det frie kulturlivet som kuttes, og det er filmfeltet og kulturfondet. Da mener jeg at det er utrolig dårlig treffsikkerhet hvis frihet er det dere vil, Harberg. Buzzwords, er de noe mer enn symbolord? Ordene som gjør at søknadene blir litt annerledes. Jeg hevder at godordene har relativt marginal betydning, helt uavhengig av hvem som styrer spakene i Kulturdepartementet. Den norske kulturfinansieringen er bygget opp rundt en institusjonskultur. De virkelig store summene går med til bygg, lønninger og nasjonale institusjoner. Går vi disse institusjonene nærmere inn på klingen, forsøker de selvsagt å være nyskapende hver dag, og de forsøker å nå ut med sin kunst. Men de befinner seg for det aller meste trygt innenfor en finkulturell tradisjon. Klassisk musikk er for eksempel den store vinneren i budsjettsammenheng. Sammenligner vi med andre musikkformer. Jo visst har vi økt både arrangørstøtte og festivalstøtte gjennom Kulturfondet, men de store summene går fortsatt til en kunstmusikk, velfundert på 1700- og 1800-tallet. Dette har vært bildet så lenge Norge har hatt et kulturdepartement, og de ulike løftene og kuttene har ikke rokket særlig mye ved de hovedlinjene. Det samme tror jeg også gjelder i andre felt. Jeg er ikke i tvil om at de nasjonale og regionale institusjonene gjør sitt beste for å sprenge grenser, men de forholder seg altså til en utrolig smal publikumsgruppe som har fått et stadig bedre utbygd tilbud.
Et rødgrønt kulturløft har snakket høyt om mangfold, men har altså gitt det meste av veksten til kulturbrukere som minner om meg og dere. Utdannede kvinner fra øvre middelklasse, halvakademiske i hodet. Vi kan konteksten og vet hvordan vi oppfører oss i operan, både i pausene og underveis. Skal jeg foreslå et nytt buzzword for kulturlivet, så kan dere få et helt gratis ifra mediebransjen. Det heter digital kompetanse. Det er her slaget om kulturbrukerne skal stå fremover. Og det er her vi kan oppnå kulturelt mangfold og kulturbruk, som en kulturbruk som vi i dag bare aner konturen av. Og her er altså rett og slett kulturpolitikerne utrolig fraværende. Vi snakker både om kulturell lavmoms, nullmoms, beskyttelse av opphavsrettigheter, åndsverk i et internasjonalt perspektiv på overtid, og om et marked som utvikler seg uten at det egentlig finnes klare strategier og tydelig nok politikk på feltet. Det var det jeg skulle si.